president. Konkurransetilsynet offentliggjorde for kort tid siden resultatet av undersøkingen av konkurransen i bankmarknaden. Tilsynet påpeker at finansstyresmaktene i for liten grad har vektlagt konkurransemessig omsyn ved utforming og innføring av det nye kapitalkravregelverket til bankene. Kravene har økt relativt mye over en forholdsvis kort periode, og tilsynet er tydelige på at de norske kapitalkravregler bør harmoniseres med regelverket i EU. I fravær av harmonisering inngår også SMB-rabatten Norge nekta å innføre. Tvert imot så velger regjeringen å gå i konflikt med EU og bruke ressurser og goodwill som burde ha vært brukt på det motsatte og bedre rammevilkårene for norsk næringsliv. Det som kjent små og mellomstore bedrifter som primært vært rammet av svekket utlandskapasitet og strengere risikovurderinger. Så president, jeg vonar derfor at næringsministeren er villig til i disse omstillingstider å revurdere dette standpunktet og gjøre sitt for at regjeringen bruker alle gode krefter på å styrke verdiskapingen. Statsråd Monica Mæland. Ja, president, hovedspørsmålet hører det til finansministeren å svare på, men la meg være tydelig på at vår hovedtilnærming er jo å harmonisere vårt regelverk med EU på alle de områder vi kan, rett og slett fordi at det er en styrke for vårt næringsliv. Så er mitt ansvar konkurransepolitikk. Jeg er kjent med det rapporten Konkurransetilsynet har laget, over de bekymringene de har for bankmarkedet, og for at man har en varsling knyttet til rentepolitikk, som gjør at publikum i for liten grad har de opplysningene de skal, og at vi har den konkurransen vi skal. Det er en rapport jeg skal følge opp, men da i godt samarbeid med blant annet finansministeren.